Hei sann! Dette Lars Egil Borgetheim fra Avant IT. I denne videoen skal jeg fortelle hvorfor du der ute skal velge Avant IT neste gang du tenker på å anskaffe de nye printer. Årsak til det at vi har gode rutiner på å sørge for at du har supporten du trenger, servicen du trenger, samt også rekvisittene på plass når du trenger den. I tillegg, når du der ute trenger ny PC, hva skal du velge? Da skal du ta kontakt med Avant IT, slik at vi kan sørge for at du får det produktet du trenger til dine oppgaver. I tillegg så har Avant IT en webshop som gjør at vi kan tilpasse det med et standardsortiment, som gjør at det er enkelt for dere å få de produktene som vi sammen blir enige om at dere trenger. Og til slutt, Avant IT en Microsoft-partner som gjør det at vi kan tilby hele porteføljen av hva Microsoft har å tilby der ute. Så hvis dette av interesse, så ta kontakt med undertegnede på kaffemedlars@avantite.no eller mobil 950-44227. Ha en strålende dag videre. Ha det!